Rødt kort, nok en gang. Velkommen tilbake, Team United Team, kan jeg kalle det. Ja, takk for det, takk for det. Bare hyggelig. Så har vi med en gjest i dag, veldig hyggelig. Og det er storfint besøk vi har fått. Her har vi en mann med mange kamper i beina. Thomas Holm, velkommen. Jo, takk for det. Veldig hyggelig at du kunne ta turen i dag. Assistenttrener i Koffa, det er rollen din nå. Ja, det var rollen min fra januar, så jeg har vært der nå i noen måneder og trives med det. Ja, for du var i Nordstrand, gått videre til Koffa. Hvordan er overgangen? Nei, overgangen er stor, for det er klart det er jo, jeg går fra nivå 4, altså 3. divisjon, til Eliteserien og Norges høyeste nivå, så det er jo helt, altså alt er annerledes på en måte. Mm. Profesjonalisert enda mer. Ja, det jo, altså det jobbes bra i Nordstrand, og det er masse som er på plass der, men det er jo noe helt annet på det høyeste nivået i forhold til alt. Jeg kan komme inn på det etterpå, men det er jo alt fra når du trener til hvor mange du har rundt deg, teamet rundt deg, oppmerksomhet, altså det er alt. Ja. Koffa har levd opp til forventningene fra overgang til Nordstrand, altså har de svart til forventningene dine fra du signerte? Ja, egentlig mer enn det også, fordi jeg har vært i det game her i 40 år snart, så jeg, ikke sant, jeg vet jo, jeg visste jo sånn cirka hva jeg gikk til, men i forhold til, når jeg sier alt, så er det mer på menneskene i klubben, ja. Som er ekstremt mange fine mennesker der. Kjemien er viktig da. Ja, ja. Lykkes på, det må smitte over deg til spillerne og støtteapparatet. Ja, så har de slagordet en klubb for livet, sant? Du forstår det når du jobber i klubben. Mm. Veldig bra. Du er vel vant til å se mange unge talenter da, i jobben du har nå. Vi sitter jo med et kanskje ikke så ungt lenger, men Tim her, han påstår han var et stort talent når han var ung. Har du noe idé om, eller hva synes du om Tim som ung fotballspiller? Jeg hintet til det spørsmålet, jeg vil bare si det da. Fordi samboeren min tror at jeg aldri har vært god. Og da, ikke følge noe press nå da. Nei. Du må være helt ærlig. Ja, jeg er alltid ærlig, men jeg spilte jo ikke så mye med Tim. For Tim var jo noen kul over meg. Men jeg har jo sett Tim spille og har trent med han. Mm. Absolutt en bra spiller når han var i ungdomsåret. Ja. Litt som ledertype, litt som han er i dag også. Mm. Som går foran i krigen og sterke duellspill og ganske rask også, hvis jeg ikke tar feil. Midtstopper, midtstopper i Trosterud og spiser i Vålinga. Så det var veldig switch når vi gikk samtidig. Det var jo kul over deg i Vålinga. Ja, ja. Ja, så ja, nei, det, jeg har jo sett deg på showkampen nå. Du hadde ett løp i hvert fall, og da satt den i begge bein. Ja, jeg fikk strekket til 16 sekunder. Begge låret bare ja, så jeg var helt ferdig. Ja, jeg hadde ikke sjans. Nei, det var da forbannet, ass. Første ordentlige matchen på lenge, så bare var overhypet, tror jeg. Ja. Du skal trene en uke før du spiller kamp, så jeg har begynt nå. Jeg har begynt nå, for hvis jeg er så heldig å bli tatt ut da, så til showkampen. Så nå må jeg bare trene hamstring, begge låra. Det er sånn gyllene regler at du bør trene fotball en uke før du spiller kamp. Ja. Spille matcher liksom. Nei, du må ha økter en uke, fotballøkter en uke. Altså du må komme deg gjennom uka før du spiller kamp. Ja, for jeg har begynt med, du husker jo Surert fra Lindar. Ja. Så jeg er med han på mandager inne på skårehallen. Ja. Så da spiller vi på små bandymål. For nå skal jeg være klar også. Men altså, nå må jeg liksom trene meg opp til å bli tatt ut først da. Ja. Tror du ikke det ordner seg da? Jeg håper jo på det da. Jeg har noe å revansjere i hvert fall. Ganske mye. Ja. Neida, det er jo årets drøm. Det er for oss som ikke endte opp som fotballspillere å få lov å spille den showkampen. Det er jo stas. Du fikk jo lov til å leve livet som proff da. Tidlig over til Nederland har jeg jo sett og hørt. Hvordan var det å gå så tidlig utenlands for å spille fotball? Det er klart, nå er vi tilbake i tid her, men på 90-tallet, siden 90-tallet, så var det en helt annen dynamikk i stallene til norske klubber. Altså det var en snittalder på 25 pluss, og ofte store staller. Så det å komme inn der som 16, 17, 18 år var nesten umulig, hvis ikke du hadde fysikken til Jon Karev. Så det, så det var også noe man veide opp mot, og jeg er jo den i Norge som jeg tror er nest flest U-landskamper. Så det er klart, når jeg spilte, gjorde det ok på U-landslaget, så kom det jo en del tilbud opp.
Heerenveen var en av klubbene. Jeg hadde PSV var innom før jeg valgte. Jeg kunne også dra til Espanyol, men det var B-laget. Eller rekrutroppen. Faktisk sammen med Asa Karada, som er i start i dag, en trener. Som er i samme kull. Så det, og så var det noen andre greier. Men hovedgrunnen til at jeg dro til Heerenveen og ikke PSV, for eksempel, da, var jo fordi at det, en, de er veldig flinke med unge spillere. Vant med spillere fra Skandinavia. Veldig bra opplegg rundt, og du var en del av en A-tropp, da. Så det var egentlig det som trigget meg til å dra ut. Og så var jeg der, jeg skrev treårskontrakt, men jeg var der i fem år. Ja. Tok sølv en år, og da havna vi jo, eller i Nederland så er det jo Ajax, PSV og Feyenoord som er de tre store lagene, og nesten umulig egentlig å komme over de da, i hvert fall på den tida, og da, det var jo nesten sånn under at vi tok sølv da. Og i den tiden der også, så spilte jeg ofte seriekampen mot den VM-generasjonen til Nederland som var i finalen da. Du hadde Sneijder, Van der Vaart, Robben, Van Bommel. Zlatan var vel der også? Zlatan var også der, så det var ekstreme årganger da, som spilte i æresdivisjon. Så det var mye bedre da enn nå, synes jeg da. I forhold til kvaliteten på spillerne. Ja. Det var jo. Men er det noen spillere som du spilte mot i Nederland som utmerket seg? Som ung da, hvis du møtte Zlatan for eksempel i en match, hvordan var det? Eller Van der Vaart, er det noen av de som utmerket seg når du spilte? Altså, jeg skal nevne topp 10 for eksempel da. Ja. Sneijder. Ja. Van der Vaart, Robben, Van Persie, ja. Brian Laudrup også var der. Hvordan var det å se de i match? Når du var vel bare 17-18 år når du dro til Heerenveen. Ja, men mange av disse gutta også hadde jo ikke det navnet de har i dag. Van Nistelrooy, vår PSV, Kessman som gikk til Chelsea. Så det var veldig mange derfra som på en måte ble ordentlig verdensstjerner, som man har spilt på, og som man har vært på nivå med. Ja. Og det viser også litt om hvor tilfeldig fotballen kan være. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal snakke om tida mi der, men... Kjøp på. Nei, men jeg hadde det andre, det var det tredje året mitt der, men jeg hadde gjort det ganske bra. Så hadde jeg samme agent som Van Nistelrooy i Nederland, en som heter Roger Linse, som er ganske stor agent i Nederland på den tiden. Og han ringte meg, og så sa han at Thomas, i morgen eller Ajax vi hadde, i morgen drar du dit. Og det er klart da, det går noen tanker gjennom hodet da, selvfølgelig. Du føler liksom, nå har du virkelig gjort det da. Og så ringer jeg hjem og litt sånn og sånn, og så fikk jeg, og han var dønn seriøs. Det var aldri liksom noe sånn rykte. Men dagen etter da, så ringer han på morgenen og sier at det er et lite problem. De vurderer en annen spiller også i samme posisjon. Og hovedgrunnen er at han har venstre fot. Så vi må vente noen timer, og så ser vi hva som skjer. Men jeg skal gjøre alt jeg kan for at du kommer deg dit. Ok, krysser fingrene og tenker det ordner seg. Og så ender det opp med at de velger den andre da. Så kan dere gjette hvem det var. Han var jeg hadde nevnt det for deg før. Jeg tror vi har snakket, det var han rumener, Cristian Chievo, var det ikke? Han var, fikk en kjempekarriere i Italia. Ja, da Chievo, han dro da etterpå til Roma og Inter. Ja. Og jeg dro tilbake til Vålerenga. Da ser du litt hvordan det kan gå. Jeg har mange sånne historier på andre spillere som jeg kjenner også, som har vært veldig nære da. På, og sånn er fotballen, sant? Alt kan snu på en dag eller noen timer. Så. Men du kan jo vri på det andre veien da, fordi vi gikk jo til Vålerenga samtidig. Du dro jo til Nederland. Og jeg satt på benken i fjerde divisjon for Nordsjøen en kamp. Ja, sånn ref deg og Chievo, så går du begge veier. Bare for å høre selvfølgelig. Men det som var litt, ikke bitt, men det som var litt synd med det da, var at man var så nære. Ja, så det er kanskje det jeg tenker mest på i forhold til karrieren da. At hvordan hadde det gått hvis jeg hadde kommet dit, for da hadde du spilt med, som du nevner, Zlatan, alle disse gutta, og lykkes du ikke der, så kan du komme til en Premier League-klubb også, tror jeg. Mens fra Heerenveen så er det vanskeligere da. Ja. Og så endte det opp med at når vi da kom til Champions League, klubben fikk mer penger, begynte de å gå litt imot måten de drev på da, med å satse på unge spillere. De begynte å hente inn eldre spillere og bruke mer penger, som da jo igjen følte at de måtte satse på, eller de måtte bruke de, og satte oss yngre på benken. Og så til syvende sist så endte jeg opp med å sitte mye på benken og ble lei egentlig, for det er ikke sånn der nede at de duller med deg, du får en liten forklaring på hvorfor, og de snakker ikke, det er mye mer kynisk og mye hardere der ute. Og da endte jeg opp til slutt med å komme hjem igjen til Norge da. Ja, men du fikk noen Champions League matcher da, eller for Heerenveen?
Ja, jeg spilte noen kamper der, ja. Vi var jo gruppespiller med... Vi kom på tredjeplass av fire lag, tror jeg. Vi hadde Lyon, Valencia. De vant jo Champions League i år. Spilte 1-1 borte mot Valencia, faktisk. Da var jeg inne på. Ja. Og så hadde vi Olympiakos, så det var ganske sterk gruppe, da. Ja, det var det. Var det Karev var på Valencia da, var det ikke det, eller? Jo, Karev og Mendieta og de gutta der. Og så hadde jo, jeg husker i Lyon, så spilte jo Sonny Andersen. Det er ikke så mange som vet hvem det er nå. Han fra Barcelona, han er en av de beste Barcelona hatt også, tror jeg, i forhold til å være effektiv. Han skårte vel 2-3 sjanser og 2-3 mål. Ja. Ja, det må ha vært en barndomsdrøm da, som har gått til oppfyllelse når du får høre, du står på matta og hører Champions League-hymnen. Kontra å sitte og skru opp lyden på TV-en hjemme. Ja, det er faktisk en sånn ting jeg tenker på ofte når jeg sitter og ser kampen nå. Den følelsen du har i kroppen når du står og hører den sangen. For den er veldig spesiell, den sangen her. Så... Du kan klappe deg på skulderen da. Det er vel fortjent. Få litt sånn frysninger. Ja. Det er ikke alle som har hatt en Champions League-match i beina, holdt jeg på å si. Nei, altså jeg blir rørt når jeg er på Old Trafford og hører hjemme. De få gangene United er med der, så jeg kan tenke meg hvordan det er å stå på matta og skal liksom spille da. Ja. Det var sjukt kult. Det sykeste er at vi var straffekonkurranse under Champions League, altså gruppespill med Vålinga. På veien til Champions League? Ja, vi røyket i andre kvalrunde mot Brygge på straffer. Typisk. Det husker jeg faktisk. Straffekonken her har vært var det Hulsker som bomma? Eller noe sånt? Det var en Freddy av tror jeg bomma. Ja, det var det det var. Og han har fått høre at han kostet klubben mange millioner. Nei, jeg tror han var på, en fest, tror jeg, med de Vålinga hockey-gutta. Ja. Så det dreide med vi hadde fått 10 000 kroner hvis vi hadde vunnet den straffekonken. Da. Da sa Freddy, hadde jeg et skort, så hadde vi fått 1 million hver. Så det var sånn der... Så nære, altså, det er frustrerende. Ja, det blir jo det. Ja, det er jo fort gjort. Så jo Bernardo Silva i går for Manchester City mot Real Madrid. Du kjører en Panenka i en sånn den taper du litt penger der da. Ja, det er fotballen da. City burde kanskje gått videre i forhold til spill. Ja, definitivt. Men jeg synes Real Madrid også var gode på å holde ballen og dra ned tempo og også farlig på overganger og kontringer. Det går litt på kulturen og historien. Sånn. Jeg har vært der mange ganger og har den erfaringen. Rutine er mye også. Ja, de har det. Men altså, hva går gjennom hodet ditt når du... Altså, det er dritkult med en Panenka hvis det sitter, men fy faen og flaut når ikke det går. Den var helt grusom, den straffa til Silva. Det er sånn at noen spekulerte på nettet nå om han faktisk gjorde med Ville, det vet jeg bare er tull, men det sier sånn at han skal til Barcelona neste sesong. Ja, ikke så sant? Så å slå ut Real Madrid, det måtte være deilig før du skal signere for Barcelona, men... Imponerte med han keeperen til Real Madrid. Ja. Han fikk greiene, han var god. Han har blitt signert som tredje keeper før sesongen, og egentlig bare skjebnen har bare ryddet vei for han, da. Og han har vist han var god og rolig. Hvem tror dere vinner Champions League, da? Nei, så ble Real Madrid Bayern nå i den ene semi. Jeg vet ikke om det er Paris sin tur, men det er vanskelig gode lag igjen, sånn, så... Jeg har hatt Bayern München. Når gruppespillet ble trukket, så sa jeg at Bayern München kommer til å vinne Champions League. Jeg må bare stå ved den, selv om de sannsynligvis går ut mot Real Madrid. Ja. Så må jeg bare stå ved den. Var det fordi de var i gruppe med United, eller? Altså det... jeg vet ikke. Jeg bare etter å se Bayern München live, så er det nesten sånn at spillerne klarer å håndtere det selv i slutspillet. De trenger ikke Thomas Tuchel til å ta den siste greia. Fordi det er så, det er så mye kvalitet til alle ledd på Bayern München at det... Nå har det kommet til semen, men du kan fort ordne opp selv på en måte. Altså, du vet jo selv, du er trener, du vil kanskje ikke høre det hvis spillerne skal ordne opp selv, men liksom, de løfter seg de siste 20%. Treneren tar det ditt, og så må de gjøre resten på en måte. Ja, altså jo høyere nivå du er på, jo annerledes må du coache da. Ja. Du står ikke og coacher på kall det elementære ting så ofte og så mye på et veldig høyt nivå. Nei. Hvis du hadde vært Bayern-trener, så hadde du ikke passet på Musiala på samme måten som du gjør på enkelte andre. Du må liksom huske hvem de er også på en måte, men samtidig vise hvem som er sjefen, kanskje? Ja, og så er det jo sant, det er jo, du har jo med ganske store egoer da, på det nivået der, så du må på en måte treffe dem sånn, typ, du får ut det beste av hver enkelt spiller da. Ja. Viktig. Vi er jo inne på Champions League-runden nå, vi har en nordmann som var med der, Arsenal, jeg vet ikke om noen så matchen jeg. Det var... Ja, Bayern da, mot Arsenal. Arsenal ute hadde jo muligheten, holdt på å si, med å komme videre.
benytter ikke den de heller. Arsenal, City ute. England mister nå mest sannsynlig femteplassen som siste du har krysset fingrene for hele sesongen. Den er borte nå, den er borte. Ja. Så trist da for engelsk fotball å miste det, men... taper du, så er det fortjent, kanskje? Ja da, jeg synes det er for mye. Altså, jeg skjønner for attraksjonen vår Champions League, så er det viktig, men altså, fem lag fra samme liga, det mister litt. Det blir litt for mange lag, synes jeg. Ja. Og nå tenker jeg, hvis Liverpool og City nå tar nummer 1 og 2, da, og så skal Villa og Spurs nå i Champions League neste år, da kan England få det hardt i Champions League, altså. Ja da. Jeg er ikke helt tommel opp for Spurs og Villa i Champions League. Jeg er litt sånn blandet følelser der, men de fortjener det jo, så det blir gøy å se, da. Skal ikke så mye til å gjøre det bedre enn United i år, da? Nei, men nå, jeg skal ikke rippe opp det. Altså, jeg har vært sånn, når jeg snakker med folk om fotball og sesongen nå, så føler jeg meg litt så Rocky Balboa når han tar på Mr. T. Jeg har fått så mange på trynet, så jeg litt, ser det som et vepsebord før kampen uansett. Ja. Jeg er liksom ferdig banka før kampen begynner. Så jeg starter med depresjonen lav, og så tar jeg alt som er bonus. Ja. Så nå er det jo Coventry på søndag i semifinalen i FA-cupen, og da har man sånn maksimalt plusscenario for meg da, at United vinner FA-cupen, og Liverpool står kun igjen med Carabao Cup. Selv om Liverpool har hatt en bedre sesong for det, da, men mellom United og Liverpool, så vil alltid FA-cupen ruge over Carabao Cup. Så litt mer holde fast i. Ja, helt klart. Men det går sikkert ikke veien der, eller? Nei, nei. Men jeg blir jo litt sånn nysgjerrig da, når vi snakker om Champions League og toppspillere her. Har du noen... spiller du vil trekke frem som de beste du har spilt mot i løpet av karrieren? Ja, jeg har jo det da. Jeg har nevnt noen litt rundt omkring før også. Ronaldo har jeg spilt mot. Mm. Men vel å merke på en U21-landskamp da. Men også han spilte vel 60-70 minutter, men en av de bedre jeg har møtt. Det var liksom, da var jeg ganske ung, så jeg var liksom ikke, tenkte ikke så mye over det da. Men sånn i ettertid så har jeg tenkt mye, mye på det, også på grunn av Maradona. Spilte mot Sola. Ja. Og så hørte jeg i ettertid, jeg tenkte den kampen der, første touchen hans, alle trange situasjoner, første touchen ut og nesten begge føtter, hvor han ville, og med riktig kroppsstilling hver eneste gang han tredd. Jeg var ofte sittende på midten, og det var ofte i trange rom, sant? I dueller rundt han, hvor du liksom ofte, du må være tidlig ute og lese spill, og så, men hver gang kom han ut med en meter her, en halv meter her. Da jeg hørte et intervju med Maradona her for en god del år siden, så skulle han nevne den beste medspilleren han hatt. Da nevnte han Sola. Ja. De spilte sammen i Napoli. Hvor er det du, var det en ukamp du spilte mot? Nei, det var mot Chelsea. Ja, Chelsea, ja. Ja. Tromsø, eller? Hva? Ja. Nei, det var Heerenveen. Heerenveen, ja. Det var en treningskamp i preseason. Ja. Nei, jeg husker Tromsø spilte mot Chelsea. Nei, det var treningskamp. Ja. Men da, og Chelsea hadde jo ekstremt mange gode spill. De hadde jo disse gutta som hadde VM i Frankrike og sånt. Men han er garantert inne på topp 3-4 lista mi i hvert fall. Det er liksom bare gutter jeg har sett i fotballkortboka mi, liksom. Det lille magik. Ja, altså, så det er jo... Det er, ja, nei, det er, det er kult når du klasse. Får se det, hvem du har spilt med, og så se hvem du har... Hvordan de og karriere de har satt. Det er jo gøy å ha spilt med til gutter der, i den generasjonen du har vært med på, da. Ja, og så er det jo selvfølgelig... Jeg har spilt sammen med Ronny Jonsen og Tor André Flo og disse gutter her, så det har vært fint. Og så er det jo veldig mange andre spillere som han møtt som man ikke nevner da. Joe Cole for eksempel, møtt mange ganger. Skål på Casillas. Savi har møtt. Så jeg har spilt mot veldig mange av de som på en måte har hatt et ok navn da. Ja, helt klart. Ja, det er jo... Jeg har jo snakket med Ronny så mange ganger, og han nevnte jo med deg med positive ord fra Vålinga-tiden. Ja. Og når jeg traff Solskjær på Old Trafford, så fortalte jeg Solskjær at vi var barndomsvenner. Ja. Og da sa han, bare si fra hvis jeg skal fortelle deg noen hemmelige historier om Thomas Holm, sa han. Ole Gunnar er fin. Ja, men han sa det med grunn til øye, da. Ja. Så han, du har gjort veldig bra inntrykk på de to. Ja, det er hyggelig også, men Ole Gunnar er kjempefin. Jeg var jo med han i Molde, han var jo trener der noen år før jeg dro videre. Men jo, så det er veldig mange opp innom årene som han har møtt, som er flinke, da. Helt klart. Men du nevnte Ronaldo, Cristiano Ronaldo, eller? Ja. Ja. Hvordan, var det sånn at du så det på han da, at det her blir en verdensstjerne, eller tenkte du ikke noe over det?
jeg tenker egentlig ikke sånn. Når du, når du spiller motspiller, så tenker du mer på deg selv kanskje. Ja, ja. Men etter kampen så tenkte du at han spennende ferdigheter og kvaliteter da. Sammen med Joe Cole. Ja. Kaka har jeg møtt. Ja. Så det er, liksom, du har møtt alle de gutta der i ganske ung alder da. Så det er liksom, jeg husker vi var i Midtøsten og spilte mot Brasil. Da spilte du Kaka. Han ble kåret til den beste spilleren i den turneringen. Etter den turneringen så ble han solgt i AC Milan. Ja, ja, ja. Fra Brasil. Så det er, det er liksom også ganske sykt nesten hvor mange øyne da disse klubbene har rundt omkring i verden. Jeg har hørt om hvor mange scouts er det United har da. Før de henter en spiller så er det vel, ja, det er kjempemange, altså, ja. Når følelsen tok over så var det bare to, men nå er det jo 20 bare i regionen. Altså i Manchester-området er det 20, ja. Og så er det jo spredt over hele, ja, hele verden har de, ja, ja, ja. Ja. Så det er, men du var jo heldig med å bli proff i en god generasjon da, for din del egentlig. Du traff jo året, gullårene, føler jeg da. Med, ja, så mange gode fotballspillere, Joe, ja, Cole, Cristiano Ronaldo, så jeg, det er jo moro å møte dem. Ja, altså det er, jeg føler jo i dag også er det veldig mange gode spillere, men du savner kanskje litt rann personlighet da. Mm. Det er litt sånn flatt, føler jeg da. Ja. Så det å få fram personligheter da, det tror jeg er viktig også, at liksom man tør å være seg selv, uansett hvordan det er. Ja, det, altså jeg får helt, jeg får si rett og jeg får helt fnatt av hvordan enkle fotballspillere har blitt i dag. Ja. Det har blitt sånn null kontaktsport. Jeg savner de karakterene som du etterlyser nå. Mm. Sånn, Keane, Vieira, de som liksom, Gerard, de som står opp da, liksom, tør å liksom gå imot flokken. Da. Nå synes jeg det er blitt, det blir sånn A4-ark som du skal være, du må følge de kriteriene, så skal du liksom bare kjøre på der. Ja. Sats på at du bryter opp den. Gå fast, du må bryte opp hele tippeligaen. Elitserien. Ja. Viktig å påpeke det. Ja, ja. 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 Ja, nei, det er noe med det. Ja. Vinnie Jones, liksom, det er ikke så mange av de lenger. Nei, og det, fotballen blir liksom tammere, altså underholdningsverdien blir litt borte, og jeg synes det var, når du nevner karakteren også, tippeligaen også, var jo mye flere. Elitserien. Unnskyld, ja, unnskyld. Eliteserien var jo mye bedre før, synes jeg. Det var mye mer spillere som stod for, altså generasjonen var kanskje som påvirket litt, men så tror jeg også det har noe med at det, man skal ikke undervurdere det å ha et mer lokalt lag da, om det være seg Lillestrøm eller Vålinga, men at det, du har flestparten på et VIF-lag som er fra Oslo da, for eksempel, så du kan relatere deg litt til. Jeg husker når vi gjorde det ganske ok, så var jo 75% av staden var fra Oslo. Ja. Mens i dag så er det jo annerledes, og selvfølgelig kan du hente noen utenifra, og det gjorde vi jo, men vi hentet jo en trønder og en fra Hedmark, i stedet for å hente fra andre siden av verden, på en måte. Men det er litt om timing og sånn, men jeg tror det er viktig for supporterne da. Ja, jeg er helt enig. Men du som er Vålerenga-gutt, nå er du jo i Eliteserien. Ja, det er bra. Hvis du får et tilbud fra Lillestrøm, hva svarer du da? Oi. Du kan få lov å tygge på den. Jeg måtte, Thomas, sorry. Men det er bare for å sette litt her. Du er jo Vålerenga-gutt. Nei, det er hva jeg svarer. Altså, det kommer helt an på min situasjon. Det er ikke sånn at jeg sitter her og sier at jeg aldri skal trene de eller de. Nei, det handler om hvilken livssituasjon du er i. Og, nei, men altså, du setter meg jo... Altså, nå er jeg i KFM, og i fotballen så kan alt skje. Men selvfølgelig, jeg skjønner hvor du vil. Altså, ja, jeg har vært i Vålerenga så lenge. Så det å trene lille som vil jo... For første så tror jeg ikke Lillestrøm har tatt kontakt med meg, fordi jeg har den historien jeg har. Ja. Men samtidig så er det jo, så Geir Bakke gikk jo fra Lillestrøm til Vålinga. Sånn har fotballen blitt. Ja, det var det jeg tenkte på, derfor jeg ville spørre deg. Som det er ikke sånn at jeg hva skal jeg si, det er ikke sånn at Vålinga har tatt kontakt med meg, eller? Nei. Ja, det burde de kanskje gjort. Ja, spør du meg. Det, ja. Fått tilbake røttene i så dette er en oppfordring til VIF fotball. Thomasson. Jeg er på et høyere nivå nå i KFM. Så. Ja, ja. Ja, det er det, vet du. Litt gul og litt blå, er ikke det Bakke sier? om forholdet der. Ja. Det, ja. Nei, vi har jo kommet oss litt inn på Eliteserien nå, så jeg tenker vi fortsetter på det sporet. Vi har tre kamper inn. Dere også har spilt tre, er det ikke? Tre kamper, ja. Ja. Jeg følger litt med Sandefjord, og vi har jo ikke hatt banen klar og sånn, så det har vært litt utsatt. Men nå begynner å nærme seg. Vi møter Lillestrøm nå til helgen. Hvordan har starten vært for dere? Eller jeg vet jo da, men du kan jo fortelle litt også, innad i gruppa, hvordan det har vært med Koffa? Nei, kort oppsummert så har vi jo hatt en veldig bra oppkjøring. Selv om vi har hatt en del spillere ute, så har vi har slått Viking, vi har slått Odd Grenland, vi har fått en karamell mot Lillestrøm, men vi har på en måte
bortsett fra Lillestrøm i oppkjøringen, så har vi vært helt på høyde. Seriestarten mot HamKam bør vi vinne, synes jeg, utifra spill og sjanser. Vi kommer bakpå, og så bør vi score flere mål i andre gang der. Tar ett poeng. Kamp 2 mot Kristiansund synes jeg også vi er det beste laget. Nå er ikke jeg objektiv, men jeg prøver å være det. Men jeg synes vi er det beste laget. Og jeg sier ikke at vi bør vinne, men er det et lag som skal vinne den kampen, så er det oss, tror jeg, i forhold til sjansen i andre gang vi har. Så der også skaper vi mer nok til å vinne kampen. I kamp 3 nå mot Godse, så starter vi kampen alt for dårlig de første 20-25 minuttene og havner bakpå. Og så tar vi over igjen, men så får vi 0-2 i fleisen rett før pause, som er veldig sånn kjedelig tidspunkt da. Kommer tilbake igjen, starter andre gang dårlig igjen, men så kommer vi inn i det igjen og tar over helt og får 2-1, og da får vi momentum. Men vi skaper for lite utifra det trykket vi har, synes jeg. Men vi har et par store muligheter, men får ikke skårt, og så går de opp til 3-1. Vi har 2 poeng på 3 kamper, og jeg mener vi burde hatt 4 og kunne hatt 6. Ja. Så vinner du ikke hver kamp, men jeg er veldig for å tenke prestasjoner også. Da. For dette er gutter som alle, altså det er vel en av Haitham som har spilt i Eliteserien før, han har vært med og var kun med til noen forrige kamp. Ingen av de andre gutter har spilt i Eliteserien før, nei. Så måten vi tør å spille på, måten vi står og alt dette her, synes jeg er veldig bra å se, og selvfølgelig er gutta litt spent, og sant, jeg merket det i første matchen, første omgangen der, var litt høyeskudd og sånn etter det, synes jeg hadde vært veldig bra. Og så er det jo naturlig at vi er spådd nord og ned med det budsjettet vi har, og de tingene her, men jeg tror vi kan være med. Min målsetning da er at vi ikke blir noen kasteball, at vi kan være med så å si hver kamp, og gjør vi det, så har vi god mulighet til å vinne kamper, og da teller vi opp til slutt. Ja, ja, for det er jo litt det at dere tør å spille deres egen fotball. Ja. Mange av de som rykker opp, de går jo for den trygge, lange baller og står trygt bakover. Det funker jo sjeldent. Det kan funke de første 4-5 matchene når optimismen er der. Så dabber det litt av. Men det å ha sin egen stil og bare fortsette den, det tror jeg vil være en fordel dere da, i sesongen. Ja, og Koffa har jo vært kjent for det lenge å ha en possession-orientert fotball da, med mye rotasjoner, og vi spiller litt annerledes enn, jeg tror nesten ingen spiller på den måten vi spiller på i forhold til de tingene der offensivt. Så vi har veldig høyt potensial offensivt, synes jeg. Og så handler det om å være god nok i begge bokser da, både offensivt og defensivt. Der synes jeg vi til nå har vært for svake, men i banespillet så har vi vært dominerende i alle kampene. Og det er veldig betryggende, fordi det er kanskje det vanskeligste å gjøre noe med. Ja. Har du vært på Koffa-kamp i år? Jeg har dessverre ikke det, så det har krasjet med 2 United-kamper. Jeg sender melding til Thomas og sier unnskyld på forhånd. Han har allerede sagt unnskyld allerede for søndag, men jeg så matchen mot HamKam, og nå kjenner jeg at det vokser en liten Koffa-spir i meg på grunn av deg, og dere spilte sykt bra mot HamKam, og jeg følte virkelig med dere. Det er som du sier, at dere bare står ved den filosofien her og bare har tro på egne ferdige. Så til slutt så sitter det litt sånn som treneren til Bournemouth, sleit jo litt i starten, Arteta sleit stort i Arsenal, men det er liksom tro på egen fotballfilosofi, og det har jeg jo tro på, å bare stå på ditt. Ja, klart, og når du møter HamKam for eksempel, som er veldig opptatt av dødballer og lange innkast, og de tingene som stykker opp spillet veldig da, så blir det vanskelig å ha noen god rytme i kampen, sant? Og det var en stor utfordring for oss i den kampen. Og vanskelig å bryte ned da. Nå skal det også sies at vi egentlig har spilt 3 bortekamper, for vi har ikke vært hjemme nå. Banen er klar fra nå neste hjemmekamp. Og den ble solgt ut i dag faktisk. Det ble lagt billetter klokka 12, og det gikk på 70 minutter, så var de billettene borte. Hvor stor, hvor mange er det plass til? Nei, dette er en midlertidig arena, for de skal bygge en ny arena. Og jeg tror allerede nå at dagledere vurderer om de skal bygge større, fordi de ser jo nå at det er stort potensial. Ja. 3300 tar den som er nå, det midlertidige. Publikumsrekorden før sesongen her til KFM var vel rundt 1700-1800, tror jeg. Så det viser jo også litt hvor fort det har gått da, med klubben. Så det 3300 ble gått på 70 minutter i dag, og den nye stadion bygges nå, eller som de skal bygge, den vil jo bli større selvfølgelig. Ja. Kanskje vi må komme oss på match? Definitivt. Vi må det. Vi må få til en hjemmematch. Nå får vi jo ikke muligheten på den som er utsolgt, da. Men nei, vi prøver neste der igjen. Skal vi vise dere noen bilder etterpå? Det er litt sånn der... Jeg har vært på ganske mange arenaer i Europa. Litt sånn der...
enten Øst-Tyskland eller Østeuropa, litt sånn... Var det det du sendte meg i sted? Ja, for det er litt sånn Dnipro eller Hansa Rostock-stil, da. Ja, men det er litt gøy, faktisk. Du så hva jeg svarte. Ja, ja. Men det er litt... for du har de store... Kommer lysmassene kom i dag, og de er jo gedigende, ikke sant? Så har du litt mindre... Men det blir litt sånn som sånn har vært å reise litt i Østeuropa, så det er ofte sånn de stadene ser ut, da. Ja, ja. Nei, det blir spennende. Vi skal komme oss på match, vi. Definitivt. Dere får jo dra nytten av at Vålinga er i Obos-ligaen nå. Selv om det gjør vondt i ditt Vålinga-hjerte, så må jo Koffa dra nytte av det. Det er sånn samle Oslo-folket litt og markere Koffa. Ja, altså, Vålinga hører hjemme i Eliteserien, så enkelt er det. Definitivt, så, ja, ja. Så det at de rykket ned i fjor er et under for meg, med det budsjettet og de mulighetene de har. Men det er sånn kan skje, men så må de bare komme seg fort opp igjen. Ja, det startet dårlig, ja. Ja da, men det er, jeg hører det jo at det er 4 poeng på 3, men man må også se litt bak resultatene. Du ser at de har vært litt expected goals der, de burde ha skåret mer, litt innenfor, men du ser at de har et annet tempo i beina enn mange av de har møtt inn, synes jeg i hvert fall, og du ser også at over tid så tror jeg det er der vi går seg til, så lenge de ikke tar det for gitt, da, det tror jeg ikke de gjør. Men du ser at de, måten de spiller på er på et annet nivå enn det de møter, og den stallen her bør være mer enn god nok til å gå rett opp. Så neste år så blir det Vålerenga mot Koffa i Eliteserien, tenker jeg. Kan bli i år og i køppen. Ja, det kan det. Det kan det. Da får vi bortematch, bare så det er sagt. For det Eliteserielaget får borte, hvis du ikke møter et annet Eliteserielag, så får du borte... Ja. Det er gøy. Koffa må bort, fordi... Ja, men det er moro, da. Ja, det er moro. Ja. Jeg synes det er gøy med Koffa. Jeg synes det er gøy at du er der. Det gir litt sånn... Fokuset mitt har aldri vært på Koffa i den måten det er nå, og det, jeg tror det er sånne ting som skal til generelt i fotballen nå, at det er i nærmiljøet at det skjer ting, da, så får man liksom øynene opp for det. Mm. For deg og Sandefjord også, ja, som du har fortalt om nå tidligere. Ja, det blir sånn. Kirkebønn og kirkekaffe, eller hva de roper, det er spennende. Jeg synes jo det er gøy, jeg som er en sosiale mediekar, å se Koffa, hvordan de opptrer i sosiale medier også. For det synes jeg er gøy da. Klubber som byr på seg selv, kanskje ikke de største på banen og største budsjettene, men de kan i hvert fall vise seg fram på en god måte. Og det synes jeg er gøy. Jeg så du for eksempel var mikka opp her på en video på TikTok. Ja, ja, ja. Du visste det, om det? Ja, jeg så kanskje ikke sånn ut. Jo. Ja, nei, men, jo da, men det er sånne ting, sant? Og vi merker jo også det nå at det er jo et mye mer kjør på dette mediegreiene da. I morgen er det TV2 igjen, ja. Fra morgenen til ettermiddag, og det blir jo mye stor interesse da. Og det er, mange lurer også på hvordan en sånn klubb som KFM kan komme seg på det høyeste nivået i Norge, sant? med det budsjettet der. Ja. Altså, det, jeg tror ikke folk er klar over hvordan det ser ut i forhold til for eksempel Vålerenga eller andre klubber. Ja. Det synes jeg nesten er rart at ikke det har blitt snakket mer om. Mm. Og det handler om selvfølgelig struktur i klubb og måten man driver på, også spilllogistikk. Ja. Og treffe på det, og nå skal ikke jeg sitte og snakke broren min opp, men det er uvurderlig at du på en måte med mindre ressurser da, treffer på de tingene der. Ja. Og det er kanskje vanskeligere også når du er i en større klubb, da, for da forventes det... Ja, jeg vet ikke, men du må på en måte ha det øyet selvfølgelig, ja. Og der tror jeg det er en fordel at du har spilt på et visst nivå før da. Ja, helt klart. Nei, det høres spennende ut det som skjer der oppe. Det er veldig bra. Nå har vi hørt om mange fine navn og flotte spillere og alt det her. Jeg tenkte, jeg har lyst til å kjøre dere på en liten quiz, ja. Er dere klare for det, eller? Ja, er det om verdensfotballen, eller er det... Ja, da, her snakker vi verdensfotballen. Jeg kommer til å nevne klubber i rekkefølge hvor de har spilt, da. Og så er det førstemann til å si navnet sitt, og gjette hvem spiller vi snakker om. Svarer du feil, så får du 1 forsøk til, 2 feil, så går poenget til den andre. Men sier du klubbene de har spilt for i den rekkefølgen de har spilt for, eller sier du det helt random? Jeg har sittet og lagt det i riktig rekkefølge. Sikkert din kar er sikkert. Nei, Tim Minu, dette her. Han er jo fotball 24-7. Ja, og så er det litt sånn, jeg ble litt usikker, vi har snakket litt gjennom meg. Det er ting jeg har hørt, så det er mulig jeg har gjort feil på en oppgave. Men det ser vi på, ja. Vi kan jo ta første da, så får dere en liten følelse av hva vi er innom. Vi skal frem til en spiller jeg tror han har nevnt tidligere her i dag, faktisk. Klubbene er Ajax, Real Madrid, Inter. Van der Vaart. Tim Van der Vaart. Nei. Schneider.
Heter du Schneider? Nei, jeg skal ikke være Tim Schneider. Schneider er riktig. Ja. Men er det sånn at vi skal da bare... Du spør ikke hver og en av oss, vi skal bare si det. Dere roper navnet deres når dere tror hvem det er. Ja. Da kan jeg være oppvarmingsspørsmål. Nei, jeg visste ikke om vi skulle spørre deg eller meg, eller hvordan vi gjør det. Ja, nei, så dere kan bare rope navnet når dere tror hvem det er. Ja. Vi tar en til her. Cruzeiro, PSV, Barcelona... Thomas, ja. Ronaldo. Helt riktig. Ja. Det er en igjen det. Den tok du kjapt. Mm. Men den veien var kanskje... Ja, den er kanskje grei. Men vi kjører neste. Den kan være en nøtt. Så jeg er spent på den her. Queen's Park, St. Johnstone, Dunfermline, Rangers, Falkirk og Ayr United. Er det norsk? Nei, ikke norsk. Det må jo være en kjent den da, siden du tar den opp her. Den er relativt kjent. Kan være. Jeg har litt flere hint, altså, for den kan være litt vanskelig. Den var hard, altså. Ja. Skal jeg ta trenekarriere i stedet? Til samme... Det, her er spill, også, det var spillkarriere, nå kommer trenekarriere. Team? Sir Alex Ferguson? Ja. Du fikk jo ikke hint fra der engang. Den forventet du tok med en gang. United team. Han har en dårlig spillekarriere. Han var jo spiss. Ja, men du må kunne karrieren. Ja, jeg vet det, men det tok jo noe. Ja. Det festet seg ikke med en gang. Ja. Nei, det var riktig det. Da er det 2-1. Vi kjører neste. Den er få klubber, så her må dere tenke godt. Southampton, Blackburn, Newcastle. Team. Oi. Nei, nå fikk jeg jernteppe. Alan Shearer. Riktig. Ja, det var stert. Ja, jeg glemte. Jeg husker han egentlig ikke fra Southampton, men jeg husker han fra de andre lagene. Ja. Så jeg bare Blackburn gjetta. Og Newcastle. Jeg trodde det første var Egil Løsenstad, sånn. Ja. Men ja. Fra en som har vært innom få klubber til en som har vært innom mange. Ja. Lillehammer, Fåberg, Molde, HamKam, Start, Aalborg, Southend, Stabæk, Austria Wien, Rosenborg, Vålerenga. Team, Geir Frigård. Nei! Og siste klubben Lillestrøm. Så han har gått fra Vålerenga til Lillestrøm der i siste overgangen. Det er ikke Geir Bakke. Det er litt motsatt. Når du begynner med Lillehammer, så sliter jeg litt, altså. Ja. Men Fåberg og Lillehammer, det kan jo fort være hjemstedet, da. Så har han vært i Molde, HamKam, Start, Stabæk, Rosenborg. Ikke Bernt Hulsker, eller? Ikke Bernt Hulsker. Nei, han har vært i noen av de klubbene. Ja. Ikke Lillehammer. Nei, et siste. Han er trener nå i dag, da. Gjør det André Storbæk, er det eller ikke? Nei. Ja, det er det, vet du. Han er jo ikke sånn, han trener jo ikke det beste laget, men han er jo en kjent trener, vil jeg si da. Fåberg høres så kjent ut, men det klarer ikke å... Ok, dere kan få et siste hint. 258. Er det Mjøndalen? Nei, 258 mål i Elitserien. Petter Belsvik? Det er Petter Belsvik. Det var Petter Belsvik. Nå kom jeg på hvorfor jeg husker det. Ja. Jeg trodde ikke han var fra Lillehammer der. Nei, ikke jeg egentlig. Jeg trodde han begynte i HamKam. Men det gjorde han ikke, for det hadde vært mange plasser før det. Ja. Det burde jeg tatt, faktisk. Det er ikke lett å huske, man må liksom bare catche det i noen klubber. Men jeg var sikker på at det var Geir Frigård, men nei. Det kunne vært. Vi kjører neste. Auxerre, Marseille, Bordeaux, Montpellier, Nimes. Cantona, Tim. Ja, det er riktig, Cantona. Var fransken god? ja, den var veldig bra, men jeg vet at Cantona rundet Frankrike på fotballdag før han dro til Sheffield Wednesday. Jeg satt og tenkte på Gino La, men det kunne vært. Jeg følte jeg satt og leste det sånn vinkart med alle de klubbene. Vi kjører nummer 7. Den er spenstig. Sogndal, Tromsø, Brann, Chelsea. Tor André Flo. Ja, Tor André Flo, riktig. Har vært han i Tromsø? Ja, jeg tror han var i Tromsø. Liten tur. Tydeligvis. Det er riktig. Det er poeng. Ja, det er poengen jeg bare glemmer. Tima har vunnet det året. Det høres ut som jeg trenger et mer... Jeg må få et liv, høres ut som. Neste. Ja. Thus Ergensingen. FC Forsheim. Eintracht Frankfurt. Victoria Sindlingen og Mainz.
Målsomme spørsmål. Ja, det var, den er ikke lett. Er Klopp, eller? Det er Klopp, ja. Han glemte å si Thomas. Ja, men den ga vi opp. Ja, sorry. Ja, nei, men Klopp er riktig. Nå er det snart uavgjort, nesten. Spørsmål 9 og nest siste. Hva er stillingen egentlig? Er det noen som ser? 4-3 i mitt hode. Det er ikke det. 4-2. To poeng foran. Ja. To poeng som skiller i hvert fall. Ja. Ok, da kan det bli uavgjort, ja. Vålerenga, Rosenborg, Valencia. Jon Karev. Ja. Må si Thomas først, ja. Tenk å si, ja. Da inn til Thomas, du. Yes, og så kommer den som jeg nevnte. Det kan hende jeg har gjort feil. Så her må vi prøve, og så får vi se. Rommen 2, Lindeberg og Lillestrøm fram. Ikke timen. Jeg svipper fram Lillestrøm. Ja, du har det. Ja, Rommen 2? Nei. Lindeberg spilt. Ja, på sjumannsfotball, ja. Ja. Ikke Rommen? Nei. Ja, da, fordi jeg søkte Tim Iversen på fotball.no. Ja, men jeg har spilt mye på Rommen, men da sto det på deg. Men det er sikkert mange som heter Tim Iversen. Ja, det er ikke så mange, men vi spilte jo Trosterud når vi vokste opp på Lindeberg. Ja. Men klubben finnes ikke lenger, så det er derfor ikke han finner den i søket sitt. Rommen 2 har jeg aldri spilt for. Nei, ok. Det vil jeg ikke ha på meg. Tiende div. Jeg gjorde klart spørsmålet. Ja. Thomas, hvor god er Tim når han var ung? Og så leser jeg på fotball.no Rommen 2 i 10. div. Så god kan det ikke ha vært. Men det var feil Tim Iversen, da. Men ja. Se om vi finner noen videoer. Ja. Jeg tror det er en video fra vi husker du den filmasen når vi spilte Trosterud, når vi spilte Dana Cup og sånt, hvor de der trenerne hadde med de der svære videokameraene, og derfor filmasen når vi spilte. Eneste jeg husker fra Dana Cup var at den treneren blei igjen på danske båten og kjørte den til Sverige etterpå. Var så fått i seg så mye greier på kvelden der. Tviler ikke, altså. Mye morsomme historier, sånn. Ja. Da ble det du som stakket med seieren, da. Ja, det er bra, jeg kan slå deg nå, Thomas. Nei, men det var ikke overraskende. Det var lettere å finne klubbene til Thomas her enn til Team Iversen på nett. Ja, men jeg har ikke egen Wikipedia-side. Kanskje jeg må opprette en. Det er det du må. Ja. Og der har du hvordan får du det egentlig? Det er noen som lager den for deg. Jeg var inne på din i stad, så den var oppdatert nå. Ok. Tror du mangler noen ukamper der? For jeg så ikke på Wikipedia, så hadde du ikke så mange. Du har vel ikke du veldig mange ukamper? Nært 100? På koffeavpålen her så snakket de om nest flest i Norge. Jeg er ikke helt sikker på antallet. Det var mange jeg så innpå der. Det var bortimot 100, tror jeg, ja, i hvert fall på den oversikten jeg så på. Ja, ja. Ja, men det er bra, jeg kan vinne i hvert fall nå. Du, jeg tappte jo straffekonk mot Thomas en gang. Ja. Han var jo med på en sånn challenge vi hadde. Og da skjøt vi straffekonk på hverandre. Og da han redda jo alle straffene mine. Og så var det sånn, hæ, jeg bare skjønner ikke. Og så var det sånn, han la merke til nesten hvilken vei Lissa gikk på skoen. Da skjønte han hvor jeg skulle skyte. Naja. Nei, stamfoten din. Ja, stamfoten. Altså det var så, du visste hva jeg skulle skyte. Uansett hva jeg gjorde. Det var så ekstremt bra på detaljer. Ja, for du kan ofte se det rett før du skyter på hvordan du setter ned foten. Ja. Hvilken vei han skal skyte. Ja. Det er tips til keepere her. Ja. Jeg så ut som Bernardo Silva i hvert fall. Ja. Ikke sant? Ja. Nei, men det er sånne små detaljer da, som skiller de beste fra det å bli proff og ikke da. Ja, ja, uten tvil. Altså, fra Heremfrem til Rommen 2. Ja, nei, ikke Rommen 2. men du er inne på det, fordi jo høyere nivå du kommer på, jo viktigere blir de detaljene da. Ja. Og ikke bare på banen, altså utenfor. Ja, det er jo det. Det er profflivet. Der er det mye detaljer. Se på Haaland. Spiser lasagne og alt er lagt til rette for den. Jeg kunne jo kjørt en quiz på dere også, i forhold til hvor mye vann skal man drikke om dagen og sånne ting, men jeg skal ikke kjøre den nå. Du kan ta et par test på oss da. Ja, jeg tar et par. Det er litt gøy det. Jeg skal bare finne opp her, fordi jeg har noe fra Serie A for eksempel. Fysisk trener derfra. Jeg finner det da. Det har vi noe å leve opp til. Ja. Som bruker alt det vi lærer nå mot showkampen. Ja, definitivt. Hvis jeg har vært forberedt på dette her, så skal vi se her om vi finner noe greier. Du har jo alltid vært god på detaljer, alltid, selv om vi liksom snakker både fotball og ikke fotball, så har du alltid liksom, detaljer har jeg liksom følt at har vært en av dine styrker.
Ja da, du må jo, du må på en måte, altså det er jo i fotball nå da, så er det veldig mange ting man ikke kanskje tenker på fra, som supporter da, når du ser fotball, som du kan få en litt sånn aha-opplevelse på da. Jeg husker Ole Gunnar for eksempel, siden vi har United her, så han hadde et tips til, liksom når du skal, la oss si du skal skyte et sted for eksempel da, så må du alltid se for deg en sirkel, som du skal treffe før du skyter. Og så den sirkelen skal ikke være for stor, men den må være sånn at du kan treffe. Så det er liksom mange sånne ting også mentalt da, i de detaljene som spiller inn. Skal vi se her om jeg finner det. Hvis jeg ikke finner det, så er ikke det krise, men det hadde vært gøy å sett hva dere tenker om det. Ja. Det er ikke tenkt på det du sier nå med den sirkelen. Jeg tenker liksom når man skal sikte på krysset, så føler jeg liksom at man skal sikte på krysset. Kanskje man skal liksom utvide det litt. Det er det som er problemet. At du sikter på krysset, det blir vanskeligere. Ja. Så det er mange sånne ting som... Ja, vi kan jo... Dere kan jo gjette da, hvor mye væske bør du få i dere i løpet av en dag. Og det er ikke bare da vann, jeg tenker. Det kan være også da... juice og andre ting. Men det skal være gjennom en hel dag da. Fra du står opp til du legger deg typ. Ja. Tipper 2,5 liter. Jeg tipper 3,7. Oi. Og det var bra altså, gutta. Her står det 10-12 glass hver dag, cirka 2 liter. Oi. 2 liter? Ja. Det høres nærmest. Ikke, det høres ikke så mye utenkelig, 2 liter. Nei. Nei. Så, man tenker hva man drikker gjennom en dag. Så og nå med de der motivasjonsflaskene, refill, står det noen ganger tomme, så er det fort der. Ja. Da kan vi ta neste da. Ja. Hvor mange timer med søvn skal man ha hver dag? 8. Nå tenker jeg, hvis du er profesjonell da. Ja, da er det mer, vet du. 10. Da tipper jeg 11,5. Nei, dere er inne på noe altså. Det er 8-9 timer søvn om dagen, og så skal dere ha 45 eller 3 kvarter til en time powernap. Ja. Så da er du inne på 9, der blir det litt diffust da, men 9, si maks da 9 timer søvn, og pluss da en time om dagen, så er det 10 timer da. Ja, for det når Van Gaal var United-trener, så innførte han soving på Carrington. Ja. Så de installerte senger, og så måtte spillerne sove der midt på dagen. Vi hadde det med Reka i Valhall før også, det hadde køyesenger. Hadde du det? Ja, på vinteren, mellom øktene, så måtte vi sove og ligge i senga der mellom øktene. Men du fikk ikke sove da? Nei, men du måtte prøve å hvile da, en time. Kult. Mens så, Reka, hva gjorde han? Nei, det må du ikke spørre meg. Han lukker i hengekøy i hvert fall. Nei, det gjorde han ikke. Køya. Men det var ikke noen sånne voldsomt gode senger heller, kan jeg si. Det var sånne feltsenger. Altså. På Nils Lauritzens senger. Ja, det var liksom. Tilbake til, ja. Nå fikk man jo slappe av litt, det. Ja. Når du nevner det, Valhall der, Sandefjord-Vålerenga, den tidenes kamp, kalte de det. Spilte du den, eller? Nei, det som var greia det året der, så var jeg ute hele året faktisk med 30... Jeg var med på cupfinalen og vant den, og så var jeg ute hele året med... Trettes brud i leggen. Så jeg løp i snø og holdt på. Så var det å sitte og se på den kampen der da. Ja. Og året etter den kampen tok vi sølv og var ett mål unna seriegull, og da spilte jeg alt. Ja, ikke sant? Året etter tok vi seriegull, da spilte jeg alt. Men da vant vi vel med ett mål da også. Så det var sånn, det var helt sykt. For vi burde egentlig vunnet i 0-4 når vi var tippet midt på tabellen. Ja. Da var, synes jeg vi spilte best fotball da. Ja. Så vant vi 0-5, men 0-6 kom på tredjeplass. Så da, vi hadde en ganske bra periode der da. Ja, det var en god periode. Jeg husker, jeg fulgte jo Sandefjord en gang. Ja. Jeg følte det var så urettferdig at ikke Sandefjord... Jeg følte det var dommerfeil på dommerfeil der. Ja, det er jeg helt enig. Ja. Det var en sånn kamp som Sandefjord fort kunne vunnet i valget der. Så, og da kunne ting sett helt annerledes ut, men heldigvis da, så gjorde du ikke det, og du fikk gullet der. Ja, flyt det. Ja. Men det var det jeg skulle spørre om, som jeg tenkte på, fordi jeg har jo brukt Wikipedia da, som du nevner, og der står det at du tok både sølv og gull i 2010-11-sesongen. Gjorde du det? Ja, fordi jeg ble leid ut til Tromsø siste halvdel i sesongen, så jeg spilte på Molde. Ja.
Og vi tok gull der, og da må du ha noen kamper da. Ja, ja. Jeg spilte mer noen kamper til å få det gull der, og så var det jo Høgmo som trente Tromsø, som er solskjever i Molde. Mm. Og det har vært der i nesten fem år. Begynte å bli eldre, og de ville satse på mer yngre spillere, og det er helt fint det. Mm. Ja. Og for å få mer spilletid, så, eller jeg ville jo spille, så da dro jeg til Tromsø. Ja. Og de lå, det som var litt sånn rart da, de var på andre plass, tror jeg, og Molde var på første plass når jeg dro i august der. Ja. Og det var bare snakk om ut året, så det var ikke snakk om noe lenger enn det. Nei, nei. Så det var også derfor jeg takket ja til det, for jeg kunne, det er vel en annen spiller, tror jeg, som har gjort, tatt det i samme sesong, tror jeg, i Norge, i historien. Ja. Som har tatt gull og sølv i samme sesong da. Ja, ja, ja. Jeg husker ikke hvem det var, men... Quiz, neste quiz. Ja, det blir neste quiz, ja. Så, men da, ja, så det var greit det. Ja. Men ja, for det er jo litt spesielt å bli lånt ut fra første til andreplassen. Er det ikke, det er ikke hverdagskost det, eller? Nei, og så er det alltid ting bak, sant, økonomi og sånne ting som sikkert er, spiller, med, altså, spiller inn. Og så var det ikke sånn at jeg ble pushet ut, jeg kunne velge det jeg var ønsket, altså velkommen til å være i Molde. Men ja. Jeg kjente jo også flere i Tromsø på den tiden, og fin klubb, fin by da, og så, så var det her et halvt år og trivdes med det, og så dro jeg tilbake til Østland etterpå og dro til Fredrikstad. Ja. Så da var jeg på slutten av karrieren min. Ja, ikke sant. Mm. Men i løpet av den karrieren da, hvem er den beste treneren du har hatt? Nei, nå spør du, jeg har hatt ganske mange bra trenere i seg selv da. Ja. Du har jo hatt alt fra Rekdal til Drillo til Høgmo til Solskjær til Jon Øvre, så jeg har liksom vært innom veldig mange forskjellige trenere som har vært topptrenere over tid da. Ja. Så det er vanskelig liksom å si han og han. Solskjær var jo i begynnelsen på en måte, når han var første året han som trener, eller han var jo i United før det da, i en ungdomsavdeling der, var han ikke det? Jo, ja. Stemmer det. Så men på seniornivå da, så var det begynnelsen hans, og så har du Reka også, gikk jo fra å være spiller til å bli trener. Ja. Mens Drillo, Høgmo, Semb, alle disse her har jo på en måte en helt annen karriere. Så det er vanskelig, for alle har forskjellige kvaliteter da. Ja, ja. Og så er det, jeg synes det blir liksom vrient å svare på det. I Nederland nå så er det ganske mange gode trenere. Ja. Som dere ikke kjenner til, men som fort har samme nivå. Jeg vet han ene trener hadde i Nederland. Han, altså, der er jo ofte fotball helt annerledes i Norge da. Det er fotball talkshow da, hvor de sitter rundt bordet og snakker på TV-en en time, si 2-3 ganger i uka, ja. Som er kjempepopulært. Jeg husker han ene treneren min, og han ble ratet på høyde med Van Gaal. Ja, ikke sant. Så, men det er mange trenere her i Norge vi ikke vet om i utlandet, ikke sant. Ja, det blir jo sånn. Men har du en favoritt da, hvis du ser bort fra kvalitet? Favoritt. Ja, altså, det må jo bli, nei, jeg synes det er vanskelig å gi deg en favoritt, fordi jeg synes jeg har trivdes godt med egentlig alle de jeg har jobbet med. Ja. Jeg har ikke noe jeg har ikke noe uoppgjort med noen av de, så du hører om de jo som på en måte har dårlig forhold til treneren, men det er lett å skylle på treneren. Ja. Veldig. Mm. Det var litt sånn annerledes, kulturen før i tiden var ikke sånn. Nei. Hvis du ikke spiller, så er det deg selv. Ja. Da må du gå i deg, da må du finne ut hva du må gjøre da. Ja, ikke sant. Så i dag så er det lett å finne på. Det er litt det jeg savner da, med den der, hva kan jeg gjøre da for å ta det neste sted? Hvordan kan jeg komme meg dit? Litt en desperasjon da. For, man er kanskje litt, har litt for bra, sant? Er mett og fornøyd med å være i troppen, ikke sant? Ja. Den mentaliteten hadde ikke vi før i tida. Nei. Det var slossing på trening, og det var tenner og neser som gikk i et kjør, ikke sant? Ja. Det ser jeg ikke i dag da. Nei, og det, jeg tror ikke det kommer til å vokse opp heller. Fordi nei. Det er så, altså det blir så sydd puter under armene ja, ja. På ja. Jeg ser liksom, datteren min er 6. Du skal spille 3 fotball da. Skal ikke ha keeper, skal løpe rundt i en sånn binge og score på de små målene. Og så skal du innom 5'er og 7'er. Og jeg har en på 13 år. Han spiller 9'er. Og da spiller de på en 7'er-bane fra jeg var liten, ja. Med 7 mål. Det er ikke 9'er da. Jeg synes det er mye rar, mye rare steg nå for å komme deg opp til 11 fotball. Det var liksom bare 7 mann, så 11 når vi spilte. Ja, ja. Hadde dere sett på treningene, ta Norge her da, i Vålerenga-øktene før i tida. Jeg husker 4 mot 4-økt, jeg slåss med Bernt Hulsker, vi var på lag altså. Ja.
for han ikke gjorde jobben sin defensivt, så jeg klikket for meg. Ja. Det samme gjelder jo Gashi og David Hansen, for det slåsskampet flere ganger i året, fordi begge vi spilte i samme posisjon. Mm. Det var helt, det var fullstendig bananas på den tiden, men jeg sier ikke at alt det er riktig og bra, men det var en annen mentalitet da. Ja. Så det er... Og det må man på en måte leve med som trener også, der jeg er i dag, fordi det er vanskelig å liksom tenke at ting skal være som det var før. Mm. Fordi det er jo altså, oppveksten i dag, som du var inne på, er helt annet enn det var før også, ikke sant? Ja, det er jo det. Det var litt sånn som Ron Jonsen sa når han var i United treble-sesongen, og han sa jo på en måte at det var lettere å være på trening. Mm. Nei, unnskyld, det var vanskelig å være på trening enn å spille matcher. Stod det stille ett sekund, så kom Keane og bare måka deg rett ned. Mhm. Og så da var det liksom rett opp igjen, og det er født litt sånn den tiden som vi spilte også, var det, du fikk jo kjeft av lagkammeratene dine. Det var liksom, det tror jeg er uhørt i dag, tror jeg. Mm. Hvis ikke du er hisse da. Og det der sa Van Nistre, husker jeg også, i Herrenfinn, han sa, han trener der, øktene var alltid vanskeligere enn kampene. Mm. Mindre område, høyt tempo, konkurranse, alt det der. Mm. Når kampen kom, så var det stor bane, det var lett, så det... Det er mange sånne måter å påvirke på, da. Men man må være pragmatisk, og man må endre seg litt og være med i dagens kalde... Hvordan, altså, jeg har ikke helt tro på å være helt old school heller som trener. For, du må på en måte forstå hvem du jobber med, altså, å være pragmatisk da, i forhold til å kunne forandre deg, da, mm. og utvikle deg på veien. Fordi, men jeg er også en sånn trener som for meg selv, og som som har litt av det gamle skolen i meg da. Mm. Og det tror jeg også man må, det er en av styrkene mine som trener. Ja. Ja, men det er viktig det, å ta med seg det. Det er, de sier jo det, alt var bedre før, og det, ja. Det kan hende det er noe der. Det kommer en god generasjon med norske spillere opp nå da. Men du ser på Mourinho hvordan han dominerte som trener. Ja. Han har jo nekta og totalt å tilpasse seg fotballen. Mm. Og det har vel ikke akkurat gått for skinnet for han etter at han forlot United sist, altså han har jo liksom ikke Nei, blir du for sta da, så ja. Sånn, du må få gutta med deg, ikke imot deg, og sånn, det er mye stolthet og mange som er sta, altså i det gamet her så er det jo sånn hierarkiopplegg, men og spesielt i utlandet, i forhold til treneryrke og sånn, altså, i Norge så tror jeg det er mer man lytter kanskje mer til gruppa si da. Ja. Gjør nok det. Og det er, det går mot slutten her nå i rødt kort. Det har vært veldig hyggelig å ha dere begge her. Takk til Thomas Holm og takk til Tim. Takk for det. Takk for det. Kan vi jo røpe det nå, at fra og med nå så er du jo fast medlem her, ja. Tim. Er ikke det litt hyggelig? Tusen takk. Jo, det er, jeg gleder meg. Ja. Det blir moro. Det blir veldig bra. Ja. Ja, men flott. Da ønsker vi Koffa lykke til videre. Jo, takk for det. Og så sier vi ha det bra.